Hallo, og tusen takk til Egersund idrettsråd som har invitert meg. Setter stor pris på å stille opp her ydmyk for å dele min historie og reise med andre folk som er interessert i idrett. Mot toppen og tilbake igjen, har jeg kalt det. Og det er sånn det føles ut også. Det har vært en reise, fargerig reise, med oppturer og nedturer, på godt og vondt. Vi skal snakke selvfølgelig litt om doping. Det er det slik at flere som har fått med seg, at det har vært en del av livet mitt. Men jeg skal presentere meg også. Jeg er fra Sirdal, Vest-Agder kommune. Jeg er oppvokst på gård på Haugen. Sånn jeg ble introdusert for styrke, det er i grunnen gjennom hardt arbeid og gårdsdrift. Det er at i tidlig unge alder så skjønte jeg at det var en kvalitet og verdi å ha på en gård. Og som en ung gutt som lar seg fascinere av ting, så dyrker jeg denne her interessen hos meg selv. Det var ikke en stor del av vår familie å styrke og nødvendigvis trene så mye, men hardt arbeid, og der fangte jeg opp den ene kvaliteten og verdien. Senere så var det i 2001, da satt jeg og så på TV hjemme i stua med mine foreldre. Det var verdens sterkeste mann på TV3, Sverige, Sven Viken Karlsen, eneste nordmann i historien, som har vunnet verdens sterkeste mann. Han har en lang merittliste, både innenfor styrkeløft, kroppsbygging, strongman, og har levd av styrkesport i over 30 år. Han ble min fascinasjon. Det for en gutt som var 12-13 år, og så ser verdens sterkeste mann, en stor kar, tatueringer og en tøffing som veltet dekk og dro lastebiler, det fascinerte meg. Hvor begynte drømmen min? I Sirdal er det ingen treningsanlegg. I dag har det kommet et lite treningsanlegg på sine skoler, men den gang så fantes det ingen vekt eller form for treningsrom. Så derfor begynte først min karriere når jeg flyttet fra Sirdal, 15,5 år. Da flyttet jeg til Sandnes for å gå på GAN Elektro. Da begynte jeg å trene vekter inne på Sats. Etter kort tid så meldte jeg inn på et gym som kom rett ned forbi, så heter City Gym. Det ble kort tid en del av miljøet, og jeg ble medeier veldig tidlig. Så ble det en lang reise. Jeg har begrenset med tid, sier dere. Jeg har 30 minutter. Essensen i det skal selvfølgelig også være litt av min historie, men også det om doping. Jeg kaller meg utover profil fra jeg var 16 år. Da begynte jeg mine konkurranser, selvfølgelig lokalt. Men fra 2005 til 2011 så anser jeg meg selv som en profesjonell utøver som konkurrerte i internasjonale stevner med betaling, med sponsorer, der jeg levde av idretten eller sporten. Og når du skal drive med en sånn type nisjesport, det er sikkert noen her også som representerer nisjesport, men min sport er ikke tilknyttet av Norges idrettsforbund. Og det gjør han kanskje enda mer til nisjesport, og kanskje mer en showpreget sport. En publikumsvennlig sport. En sport som ikke er organisert. En sport som endrer øvelser og utstyr fra gang til gang. Og for å kunne drive med noe sånt på heltid, så er jeg nødt til å gjøre noe nytt. Noe som ikke så mange andre gjør. Det er ikke et lager mellom meg inn i, det er ikke en forening. Så da må du gjøre ting selv. Og så skjønte jeg veldig tidlig, for å bli best, så er du nødt til å satse 100%. Det betyr at jeg måtte legge til rette livet mitt, og sette opp rammene rundt livet mitt, slik at jeg kunne trene optimalt, spise optimalt, restituere optimalt. Og for å få til dette, så jo større profil jeg ble, jo lettere ville det være å få sponsorinntekter, jo større ville sporten min være, og det ville være på en måte en sånn synergieffekt. Vi skal ikke bruke masse tid. Her har jeg bare tatt med noen meritter. Bildet er litt tøft. Det er fra verdens sterkeste mann 2008, West Virginia, USA. Det er verdens rekord til å stå steinløft. Det som er litt tøft, det er signaturøvelsen til strongman. Jeg har tatt med noen av titlene. Jeg er nødt til å snakke bittelitt om strongman og litt om kosternæring, litt om boksing, og så skal hovedfokus være på antidoping. Strongman, for å bli
best i min idrett, og jeg tror kanskje jeg kan snakke for mange idretter. Det som er spesielt kanskje med strongman, det er at det er en uorganisert idrett, det er en liten sport, og den er veldig showpreget. Men noe av det som jeg anser som en av de største kvalitetene for å satse og lykkes, det er motivasjon. Jeg mener, hvis du er motivert, så vil du tåle de fleste hindringer. Du vil tåle å jobbe hardt over tid, uten betalt, uten enorm oppmerksomhet, eller en direkte avkastning der og da. Du vil tåle å offre sosiale kvelder, gode måltid. Du er villig til å gjøre det til en livsstil, for du er så motivert. Som en sa til meg alltid, du offrer så mye. Så sa jeg, men jeg gjorde det jeg ville til hver en tid. Og da måtte jeg prioritere det jeg ville. Det var jo som regel alltid alt som var positivt for min idrett. Så motivert var jeg. Personlige egenskaper, det kommer veldig tydelig frem i en sånn type sport. Så jeg spør av og til meg, sier til meg selv, var du en, jeg var en profil? Idrettsutøver, kan helt sikkert diskuteres, men uansett så var jeg nødt til å være en profil for å overleve. Økonomisk. For at i det hele tatt sporten skulle bli vist på TV 2, så måtte det være interesse blant folk, det norske folk. For at jeg skulle få lokale sponsorer, så måtte dette ut til folket. Og jeg hadde personlige egenskaper om at jeg delte veldig mye av meg selv. Jeg ga veldig mye av meg selv. Jeg var tidlig ute med å opprette hjemmesider, med å lage plakater, til og med i dag. Nye t-skjorter for en måned siden med eget brand. Men jeg var veldig tidlig ute med å dele av meg selv, og gjøre meg selv tilgjengelig. Det tror jeg er viktig til alle idretter. Akkurat så skisporten det er lett å assosieres med, men profiler som Bjørn Dæhlie, Vegard Ulvang, Petter Northug, Klæbo, oss, det er mange store profiler. Men uten de store navnene, så hadde kanskje ikke sporten vært så stor som i dag. Og det tør jeg å påstå seg at i strongmannsporten var jeg en av de som var med å løfte den frem i lyset. Gjør den tilgjengelig på arrangementet, på kjøpesenter, på oppvisning, på seminar. Til og med mange, mange, mange år etter jeg har lagt opp. Og så mener jeg jo at for å lykkes, uansett hva du holder på med, så må det være glede og trivsel i det du gjør. Og den dagen du inngår kompromiss med trivsel, så tror jeg du har skjert rett ut. Og derfor er det på en måte viktig å sette opp livet sånn at du trivs med den jobben, du trivs med maten, du trivs med de rammene, og legger ting til rette. Jeg nevnte det med markedsføring, for det er en stor del av en sånn sport. Kall det gjerne en influencer i en type sport. Dette var bilen min allerede i 2005. Det var veldig før det var noen type influensere. Den nettadressen hadde over 100 000 unike besøk. Og for de som følger med på bloggere i dag, så er det en topplogger på 40-50 000. Det var ekstremt stort den gang. Og for å kjøre rundt med en sånn bil, så krever det jo en enorm selvtillit og egoisme, eller... Så i dag så synes jeg det er veldig festlig at jeg faktisk eide ingen skam, og jeg bare ga gass. Det samme, her har du noen eksempel på andre ting som jeg var med på. Først så var det bokser, det var et klesmerke som utviklet undertøy. Det var ting som var mer brandet meg som person. Som adresserte seg til veldig mange av mine fans, og de som drev med trening, var opptatt av fysikk, muskler, og var med å forsterke mitt varemerke. Jeg jobber ikke med de i dag, det har jeg solgt meg unna, men Nordic Power, det var et kosttilskuddmerke som jeg var med å utvikle, en stor egen serie som enda lever i dag. Deltok, og følte meg ofte nødt til å delta på veldig mange forespørsler i forhold til media, om det var lokalavisen, eller TV-opptredene. Hvem kan slå over mot det sjus? Nå var de første som slo de faktisk. Fangene på fortet, showman og veldig mange andre forespørsler deltakelse hadde jeg. Så veldig mye av dette gikk på å markedsføre meg og min sport. Og det gjorde at jeg på en måte til slutt fikk en verdi som gjorde at jeg kunne leve av det. Og det tror jeg er en av de edgeshows jeg hadde med mine konkurrenter bare snakket i Norge. At veldig mange av de andre hadde deltidsjobber eller fulltidsjobber, så de kunne ikke satsa 100%. Her er igjen bare eksempler på ting jeg gjorde med profilering og markedsføring. Kost 1, bildet helt til venstre, sponsor som jeg jobber med i dag.
Bilde 2 er fra TV 2 Showman. Bilde 3 er i grunn bare for å vise at hver gang jeg kom på et stort nytt stevne, så hadde jeg planlagt at jeg skulle gjøre en sånn liten breakthrough. Jeg skulle komme med en sveis eller frisyr eller gjøre noe spesielt. Det har også vært veldig viktig for meg. Selvfølgelig måtte jeg ta vare på fansen. Venner, bekjente og fans. Når de stiller seg opp i regnvær og maler hulken, da var jeg veldig happy. En annen ting som skal si om dette stevnet, det var fra Norges sterkeste mann 2008. Der gjorde jeg også en liten sånn gimmick. Og det tror jeg er med å lage profiler. Og av og til så tenker folk bare idrett. Og i noen idretter så kan du gjerne gjøre det. I noen sporter så kan du gjerne bare fokusere på idretten, og så har du apparat rundt deg som sørger for sponsorinntekter, behandling og ta vare på din interesse. Her måtte jeg gjøre det selv. 2008 så gjorde jeg et lite PR-stunt der. Før konkurransen Norge sterkere som mann, så hadde jeg trykt opp 150 sånne fan-t-skjorter. Og så skrev jeg et par bilder av meg da, en sånn silhuett-tegning av meg. There can be only one. Og så delte jeg ut 150 t-skjorter, gratis, til alle de som var, eller mange av de som var der på Norge sterkere som mann. Og så etterpå så koste jeg meg. For mine konkurrenter, deres venner og fans sto i min t-skjorte og heia på mine konkurrenter. Jeg sier alltid at kost og ernæring, det er ekstremt viktig, uansett idrett. Heldigvis så kommer det tydeligere fram for hvert år vi går. Om det er motorsport, Petter Solberg, om det er Magnus Carlsen i sjakk, så viser det at kost og ernæring er viktigere enn vi kanskje har trodd. I en type sport som jeg driver med, der også ting er veldig visuelt, og du bygger egentlig opp en kropp, selvfølgelig styrke, men også en viss fysikk og størrelse som kan bære den styrken. Og da har jeg alltid sagt at 50% er trening. Det er et stort tema, og der er det veldig mange som gjør feil. Veldig mange i dag forventer å få resultat. Jeg skal bare ta en liten sånn quote på det. Veldig mange her har erfaring med vekttrening. Nesten uansett idrett så har folk et visst forhold til vekttrening. Jeg har en teori der, så jeg skal koke ned til veldig enkelt. Veldig mange trener, la oss si benkpress. De trener benkpress 100 kilo, og så trener de 5 repetisjoner, 3 set. Det blir 15 repetisjoner totalt, ganger 100 kilo. Det er 1500 kilo. Neste uke så kommer de på trening, og så spør de, hva skal du gjøre i dag? Nei, jeg pleier å ta 100 kilo. 5 repetisjoner, 3 set. Uke etterpå, hva skal du da gjøre? Nei, samme eller? Jeg prøver kanskje 101 eller 102. Om 3 måneder, hva tror du gjør da? Jeg håper jeg har kortet opp på 105. Så spør jeg, hvordan tror du at du skal få framgang på dette treningsprogrammet? Du har jo ikke lagt et fundament, eller det er jo ingenting som tilsier at du skal ha en stor progresjon. For i utgangspunktet så gjør du samme arbeid hver uke. Og det er et lite arbeid. Så jeg sier, nå skal jeg bare ta et hypotetisk. Og det er da ting du kommer inn med treningskunnskap, og gjerne trenere, og innsikt i ulike idretter. Så sier jeg til de guttene, nå skal vi gjøre et eksperiment. Vi tar 70 kilo på stenger. Og så tar du 10 repetisjoner 10 ganger. 100 repetisjoner ganger 70 kilo. 7000 kilo. Så sier jeg, tror du visste han til å klare det? Ja, det visste han at jeg var inne for. Så sier jeg, hvis vi tar 7000 kilo denne uka, og så neste uka, så tar vi 7500 kilo. Og da kan du velge hvor mange set og repetisjoner, hvordan du vil dele det opp. Men da har du en progresjon. Så sier jeg, sånn er det veldig mange toppidrettsutøvere trener. Grunntrening, mengdetrening. 70-80% av året så har vi grunntrening og mengdetrening. Så jeg sier gjerne fra januar til september-oktober så er det mengde grunntrening. Og så har du en korte periode, eller to perioder, der har du toppet formen. Så trening, det er veldig mange som sier, jeg har ikke noen framgang, eller mange har sagt til meg, du ble så god for du brukte så mye dop. Men der ligger en enorme kunnskap og selvfølgelig interesse og passion. Hvis det bare handler om dop, så er jeg sikker på at jeg kan ikke være en av de som sto lengst fremme. Og så har vi 50% restitusjon, sier jeg. Og det er også ekstremt viktig. For uansett hvilken type fysisk aktivitet vi driver med, på et visst nivå og intensitet, så kjenner jo alle til at vi bryter ned kroppen,
Og for at den skal bli sterkere og bedre, så må han bygge seg opp, reparere seg. Om det er muskelcellene eller fibrene, men han må restituere seg. Så inni restitusjon, der ligger hvile, der ligger kosthold, der ligger det aktiv hvile, behandling. Det er et stort komplekst som ligger inni både trening og kosthold. Jeg må koke det litt ned, siden jeg har 30 minutter på meg. Men dette her, det så gjerne ikke innbydende ut, men dette var et lite utdrag av min hverdag i veldig mange år. Der jeg veide all maten, og det kan se ut som jeg bare spiste kylling og ris, det gjorde jeg ikke, men det var ekstremt mye matvare, råvare. Og for å sette ting i perspektiv, så dere skjønner kanskje mengde, så har jeg gått ned 30 kilo, 35 kilo fra topp. Men mengde og kaloriinntaket på toppen min var 10 000 kalorier. Jeg sier ikke det var det mange år, men det var det høyeste inntaket jeg lå på. Og til sammenligning så vil jeg si at en gjennomsnittlig dame her i salen bruker et nullpunkt rundt 1800 kalorier. Kanskje 2000. Og en mann kanskje 2,5-3 spørsmålaktivene. Så var det 3-4 ganger dagsinntaket deres hadde jeg. Forskjellen var at veldig mange her spiser, la oss si, 2000 kalorier, så kan du få det på denne mengde mat. Men hvis du spiser i kylling, ris, torsk og næringsrik mat med råvarer, så blir det plutselig ekstremt mye større volym. Og jeg skulle ha i meg 10.000 kalorier i sunn mat, i næring, så det ble en enorme mengde volym. Å komme opp der, det kostet at du måtte på en måte, det ble en livsstil. Jeg hadde på det meste 10 måltid for dagen opp til på seg, der jeg gjerne sto opp to ganger på natten og spiste. Og det er sånn jeg på en måte tvingte kroppen min opp i vekt. Det handler ikke om å spise når du er sulten. For hvis du skal gå opp i vekt, så må du vite at du spiser mer kalori enn du forbrenner hele veien. Og da er det på en måte en kostholdsplan, og du må tvinge kroppen opp i vekt. Og det er ikke naturlig å veie 140-150 kilo. Og det jobber kroppen imot. Det var et ordtak jeg brukte veldig mye. Win. What is important now? Det er et uttrykk som blir brukt mange ganger i idrettssammenhenger. Mange ganger i konkurranser, eller på standplass, eller når det er på en måte virkelig varmen. Før stevne, under stevne, mens du trener. Jeg brukte det veldig ofte. Jeg anbefaler dere å lese en bok, best når det gjelder, Willy Reilo. Gammel psykolog som var stor på 80-90-tallet, som kom ut med en bok der. Han var kanskje regnet som en av de første idrettspsykologene i Norge. Det var også en del av pakken, faktisk sette seg inn i og trene seg selv mentalt og psykisk. Jeg hadde ingen, jeg hadde jo ikke et apparat og et team rundt meg, så alt dette måtte jeg på en måte gjøre og lære selv. Dette er et spesielt utsagn. Alle er verdensmestre i noe. Jeg tror oppriktig at alle er verdens beste på noe, men det er færreste som finner ut av hva deres talent er. Og med det mener jeg, satt litt på spissen, det er lett å feie av banen. Men jeg driver mye med coaching. Selvfølgelig er det veldig mye som driver med vekttrening, typ fysikk, og bare opp i vekt og ned i vekt, og livsstilsendringer. Men fortsatt så mener jeg at det ligger noe i det. Jeg tror alle her inne kan være verdens beste i noe. Og så er det veldig vanskelig å på en måte remse opp og si matlaging. Men om det kan være omsorg, om det kan være orden, om det kan være barneoppdragelse, ekstremt mange kvaliteter og verdier finnes der. Og så mener jeg at det er noen veldig, veldig få personer som er heldige å finne det de var ekstremt gode i. Så bruker jeg gjerne av og til når jeg forklarer denne her teorien, så bruker jeg for eksempel Usain Bolt. Han var kanskje en av de som fant sitt talent i løping, og så dyrket han det. Bjørn Dæhlie. Jeg tør å si at jeg var et talent, og fant mitt talent som strongman, eller nærmere bestemt verdens beste steinløfter. For der var jeg dominerende. Og så spurte veldig mange meg, hvordan trener du steinløft? Det var det folk var interessert i på meg. Og så var det som var overraskende, det er den øvelsen som jeg krever minst av meg. Den øvelsen kan jeg gjøre nesten hva jeg vil. Jeg blir god. Det var et talent jeg hadde. Og jeg tror at veldig mange her har ulike talent. Og så er det få av oss som er heldige og tilfeldigvis treffer det talentet. Om det var dart, om
det var pistolskyting, om det var bilkross eller andre idretter. Og det synes jeg er litt viktig å ta med seg, for av og til så går man inn i en sport, og det har jeg gjort. Jeg visste at jeg ikke var et talent i boksing. Hadde ingen forutsetninger for det, gjerne fysisk. Jeg hadde alt for stor kroppsvekt. Jeg var for gammel. Jeg var ikke løs og ledig type. Kondisjonen var ikke min forse. Og av og til så har jeg gått inn selv og tatt og utfordret meg selv og trent meg mot noe som jeg gjerne ikke hadde forutsetninger for å bli god i. Om det var boksing, om det var maraton. Og klart, da vil du aldri bli best. Men du kan lære ekstremt mye av det. Og så har vi et tema her som er kjent for noen helt sikkert. Etter mange, mange år da, så ble jeg far. Og det var ikke bare å bli far. Jeg hadde brukt mye doping. Første gang jeg brukte doping var jeg 19 år og 11 måneder. Da hadde jeg hatt doping, boks stående hjemme kanskje i et halvt år, tablettform. Den dagen jeg tok den, den ene første pillen, et halvt år så jeg på boksen hver kveld. Det var ikke så mye å google, det var ikke så mye internett tilbake i 2005. Den dagen jeg tok den, så gikk det 2 minutter, så prøvde jeg å spy den opp igjen. For første gang i mitt liv så har jeg satt fingre i halsen og prøvde å spy, det gikk ikke. For meg så var det noen stor moralske barriere jeg hadde krysset. Da var jeg ikke lenger en dopingfri utøver. Jeg kunne måtte kaste av t-skjorten som gikk med, sterkt bli og dopingfri. Så kos, og hva skjedde siden at jeg på en måte har gått ut og informert og sagt til meg, sagt alle at det er alle dere som mistenkte det, dere hadde rett, det er alle dere som ikke trodde det, dere tok feil. Så var det ikke, hva har jeg igjen for det? Til alle mine konkurrenter som jeg gjerne har dratt med i dragsuget, til sporten som jeg har satt i et dårlig lys, kanskje noen av mine egne interesser, om det var et gym, om det var et kosttilskuddmerke. Så kom jeg til et punkt i livet der jeg satt og reflekterte, og dette begynte spesielt etter jeg ble far. For først så hadde jeg en utfordring med å bli far, for jeg hadde brukt mye testosteron og andre produkter. Jeg skal ikke gå inn i detalj i hva alle produktene mener til alt, men jeg hadde brukt mye steroider, blant annet selvfølgelig testosteron. Så er det primære mannlige hormoner. Når du tilfører kroppen mannlig testosteron over tid, så slutter kroppen selv å produsere det. Da stopper sædproduksjonen. Og når jeg skulle bli far, så leverte jeg inn 3 sædprøver over 2,5 år. Det begynte med egen interesse for at jeg visste det var en mulig bivirkning. Til at jeg fikk meg dame og en familie med bonusfamilie. Hun hadde en sønn fra før. Og jeg selv hadde veldig lyst på barn. Og hun ønsket barn. Og når jeg da, for den siste sædprøven, da hadde jeg vært innom 8 ulike instanser for å få hjelp. Og egentlig fikk, da var kroken på døra, enten så kan du dra til Haugesund og ta en biopsi, en vevsprøve av ballen din for å se om det er sæd igjen, eller så må du innfatte deg med at du er en av de som fikk bivirkningene og er barnløs. Så hadde jeg stor interesse for dette her, og selvfølgelig steroider, kjemi, medisin generelt. Du har en større interesse for det enn at det bare, nei, jeg tok litt doping. Men ikke på det nivået. Dette er en del av pakken, dessverre. Så det endte opp med at jeg besøkte en androlog, professor i andrologi, Ken Purvis, han holdt i Oslo på Pilestredet. Så veldig mange som har problemer med barnløshet, eller andre den type problemer. Så hormonrelatert spesielt til menn, fikk hjelp av han. Jeg hadde også Norges største hjerte i 2011. Da var jeg i mitt livs form. Det var kanskje den gangen jeg trodde jeg selv kom til å stå på pallen, om ikke på toppen, på pallen i hvert fall, på verdens sterkeste mann. Vi hadde en spontane humor, eller spøk. Sven Karlsen hadde fått nyresvikt i 2001, etter han var verdens sterkeste mann. I 2006 så fikk han kronisk akutt nyresvikt, og måtte dialyse frem til han fikk ny nyre. Jeg hadde veldig mange venner som hadde fått blodpropp, hjerteinfarkt og en haug med problem. Alle gikk igjennom testen, selv om de måtte gjerne testes om igjen, om igjen, om igjen, og
der en uke før, og det var mye styr for noen for å komme igjennom. Men han hadde alltid en sånn, en vits om at liksom, du er nødt til å være død for å ikke gå igjennom den testen. Og så ble jeg den første som ikke gikk igjennom i mitt livsform. Og da hadde jeg Norges største hjerte. Og de visste veldig lite om det. For det var ikke forsket på hjerteproblematikk opp mot steroidebruk. Første stillingen som ble bevilget var en 50% forskningsstilling i 2012. En kardiolog på Akershus sykehus. Så de ga meg en enorm usikkerhet. De sa dette her er et ekstremt avvik. Om alt man kan si at du må stoppe og gjøre alt du gjør. Og du må gå av medisin, du må gå ned i vekt. Men vi vet ikke hvordan det går, vi vet ikke bivirkningene, vi vet ikke konsekvensene. Dette var jo med å sette tankeprosessen i gang. Og samtidig så ble jeg far og fikk noen andre verdier. Og følte selv at jeg fikk ble veldig ansvarsbevisst. Jeg var et forbilde for mine barn. Så jeg tok et oppgjør med meg selv, og så satt jeg og tenkte, Arild, fortell meg hvordan har du endt opp her? For du vokste opp i Sirdal, og frem til du var 19 år, så gikk du med sterk bli og dopingfri. Du visste ikke hva doping var, du var bare imot doping. Alt doping. Om det var heroin, eller du visste ikke det var steroider, hasj, alt var doping. Eller narkotika, alt var det samme, du var imot alt. Så hvordan kunne du på en måte bli nesten av de som kjente meg i sporten, symbolet på dette her? Så hadde jeg tenkte og reflektert mye gjennom det. Du sitter som 13-åring, kanskje 14-åring og ser på TV. Veldig godt skjermet i Sirdal. Det var ikke 2001. Der internett egentlig ikke eksisterte. Og så får du presentert av TV. Dette verdens sterkeste mann, en nordmann. Som en 13-åring som så ut som det gråeste du noen gang har sett. Og så begynner du å leve mot denne drømmen. Flytte til Sandnes tidlig. Alle i min klasse måtte jo selvfølgelig flytte fra Sirdal for å gå på ulike linjer på videregående. Du ender opp i en leilighet for deg selv, 15,5 år gammel. Så jeg skal ikke si at jeg ikke hadde tilsyn og kontakt med foreldrene mine og alt det der. På like linje med andre. Så kommer du inn i et miljø, og du er veldig fokusert og målbevisst på hvor du skal. Du skal mot toppen. Først til Norge sterkeste, og så er det videre. Så begynner du å få beskyldninger. Til slutt så har du fått et stempel på deg som du er en doper. Du er en bruker uten å være det. Til slutt så har mange av disse barrierene og motstanderne forsvunnet litt etter litt etter litt etter litt. Til slutt så er det bare jeg som vet at jeg er dopingfri. Jeg har jo skjønt at alle mine konkurrenter bruker. Hvis du skal oppnå å bli Norges sterkeste eller verdens sterkeste, så er du nødt til å bruke. Og så samtidig så er det ikke ulovligt i Norge den gang. Så da begynner jeg å bruke. Og så sitter jeg i mange år og bruker. Lage t-skjorte, signere plakater, ta bilder med folk, stille opp på masse TV-greier. Høste masse anerkjennelse, ha masse sponsorer. Og så sitter jeg igjen, faen, nå lager du den samme illusionen til de neste kidsa. De som er 12, 13, 14, 15 år og så videre. Nå sitter du og presenterer en falsk historie, sånn som du fikk presentert. Når du var 13, 14, 15. Så tenker jeg sånn, men historien kaosen stopper jo aldri. Vi lever i et samfunn som er full av illusioner, og ikke nødvendigvis sunn. Så alt jeg har gjort, og jeg tenkte i hvert fall, vet du ikke, jeg skal stå opp og si at dette har jeg gjort. Og jeg skal dele erfaringene med dere, og jeg skal si at det er sånn er sporten, og mange andre sporter. Og at dette her er en del av pakken og reisen jeg var med på. Og jeg kan si at dette har kostet. Dette er medisin som alt fått utskrevet av lege. Nesten i ettertid at jeg har lagt opp. For når jeg holdt på, så var det ulovlige preparater. Det vil si at det er ulovlig. Den gang var ikke bruk ulovlig. Men det var ikke midlet som var foreskrevet av lege. Hva kaller det undergrunnen, eller ulovlig forsynelse. Så dette her er mye av dette her medisin jeg selv har gjort meg avhengig av. Jeg må gå på testosteron for resten av livet. Jeg går på, det er en veldig mild type blodfortynnende eller bilé. Det vil være en stor utfordring for meg å få et barn til. Da må jeg avslutte testosteronbehandlingen og kjøre en helt annen type behandling, og det vil ta lenge tid.
Søvn har blitt et stort problem, for når du bruker steroider over tid og jasser opp hormonene enormt, så blir du urolig i kroppen. Bare med kroppsvekt på 150 kilo, for en sier 20-22 år. Dette er kjemisk og unaturlig, så søvnen er en utfordring. Så du blir avhengig av sovemedisin, og lister er uendelig lang. Og jeg pleier sammenligne det med at du tenker du har en sånn miksepult for musikk, sånn, så du har en haug med knapper. Så du sitter og justerer på mellomtone, diskant og alt, så har jeg sagt sånn, vi justerer søvnen opp for restitusjon, vi tynner ut blodet litt, kanskje vi senker blodtrykket litt, betennelsedempene kjører vi opp, testosteron, veksthormon, insulin, stoffskiftehormon, EPO har jeg brukt, og så videre. Til slutt så sitter du igjen med at du har det skikkelig drit, og kroppen ikke fungerer, og akkurat så liksom, det spiller bare dritmusikk, og så skjønner du ikke hvorfor. For du har jo vært inne og justert på faen alt som går an i kroppen, av hormon og kjemi. Og det har alltid, det må du alltid betale for. Alt som går opp skal også komme ned, og det har jeg erfart. Og jeg håper virkelig at vi kan stå her i sammen og gjøre et slag om dette her, for i dag så lever vi i et samfunn som er med å dyrke illusioner og usunne forbilder. Jeg har vært en av de. Jeg håper at jeg kan bruke min kunnskap og innflytelse for å fortsatt se en profil og en skikkelse i det miljøet. Så jeg håper fortsatt at jeg kan bruke min røst til å rive noe opp ifra grasroter. Og at alle her kan ta, jeg tenker, det er jo litt av på en måte mening med å stille opp her. Det handler ikke bare om en jobb eller penger. I det hele tatt. For meg så handler det også om at vi alle har en posisjon. Noen er en idrettsleder, noen er en trener, noen er en far, mor, noen er en utøver. Så jeg tenker alle har en plass i samfunnet eller en påvirkningskraft som vi kan bruke. Dere vet hvor, hvilken posisjon dere har, og ulike, jeg skal ikke si hvordan folk skal gjøre det, men vi har ulike tilnærminger for hvordan vi kan begrense dette. Eller hvordan vi kan tydeliggjøre det. Så mitt første mål har vært å gå ut og si at jeg er skyldig, og jeg brukte. Så jeg var på en måte et falsk forbilde. Og jeg har belyst, tror jeg, godt i Norge, at strongman-sporten var full i dop. TV 2 kommer aldri til å sende strongman på TV i Norge igjen. Og vi jobber med antidop i Norge for å prøve å få til en løsning der strongman skal bli testet. Da må vi inn under Norges idrettsforbund, eller få en særskilt tillatelse. Samtidig så har jeg belyst veldig mye om dette her å være en illusjon, om å være bare stor og sterk og naturlig. Jeg har også sagt, og gitt en heads up, for jeg har veldig mange venner rundt meg som har gjort på en måte det samme som meg, uten de gikk ut og sier det høyt, som i dag har hengt av medisin, og så sier til meg, jeg har ingen problem. Så sier jeg, men du har hengt av medisinsk testosteron. Ja, jo, men... du klarer deg, du kan ikke leve uten medisin. Det største og mest primitive hormonet man har, sier jeg. Så selvfølgelig har det en kostnad og en bivirkning for deg. Så gå litt videre. Hva jeg har lært, den listen burde jo vært mye, mye, mye lengre. Uansett, hardt arbeid lønner seg. Det er uansett hva vi snakker om. Og sky is the limit, det er kanskje godt brukt. Alt har sin pris, risk reward. Og det tenker jeg vi skal ta med oss i alle typer idretter. Og vi skal ta med oss i ulike aspekter, om det er helse, om det er moral, om det er etikk. Motivasjon, det har vi snakket om, er ekstremt viktig. Men uten disiplin, struktur, kunnskap og glede, så hjelper det ikke bare med motivasjon og regner. Bak hver suksess er det mange motbakker. Det synes jeg også er veldig viktig å ta med seg, for de ser på vei opp og frem. Så er det en som sa at Thomas Edison, han hadde 1000 mislykka eksperiment og forsøk før han fant opp lyspærer. Og det glemmer vi. Så før han fant den opp, så var han en retard, så var han mislykka. Og det samme husker jeg en boksetrener som heter Rune Lillebøen, som sa til meg, Jens hadde levd livet. Han var en veldig god boksetrener. Gjerne ikke så snille med seg selv. Men jeg husker en gang han sa til meg når vi trente, og så var det skikkelig dårlig trening. Jeg sparret, bokste mot hverandre på en måte, kontrollert treningsform.
Og så var det sånn at dette var tidligere proffbokser, så det var for Manuel Stewart, en av de store i USA. Så hver gang jeg gjorde en feil, så straffet han meg. Da var det skikkelig smell. Og så var det, og dette er ikke likt meg, men til slutt så var det en dag så alt bare gikk. Ingenting gikk veien. Så tar jeg av meg handsken, så kaster de, og jeg var sjefen, sa jeg. Jeg betalte jo han for å være treneren min, så sa jeg, vi er ferdige da, jeg er ferdige. Jeg gidder ikke, ingenting vi gjør, det er ingen poeng her å stå og bli ydmykt, eller bare feile alt av hod, vi stopper. Så husker jeg han sa en ting til meg som har tatt med meg i livet. Så han var vel, i dag gikk alt til helvete. Alt til helvete. Ja, sa jeg. Hvem som helst kunne tatt min plass? Så, men husk det, Arvel. Det skal bare ett slag til å slu hele kampen. Du kan tape 12 runder, men bare ett slag snur hele kampen i ditt favør. Og det har jeg tatt med meg jækla mange ganger i livet, når ting har gått dårlig. At av og til, så må man ikke gi opp, men bare stå i det. Så skal det av og til bare ett slag til å snu det. Alt teller, og det er mening. Det er sant. Summen av dine valg utgir resultatet. Om det er kosthold, om det er trening, om det er hvile, om det er markedsføring, profilbygging. Når jeg selv var på en måte anså meg selv som en offentlig figur, det vil si at jeg hadde sponsorer for svaret, så var det veldig viktig for meg at jeg følte meg som en offentlig person, så jeg måtte være hyggelig, hilse, ta meg tid når det ikke passte, til å ta bilder, til å snakke med folk jeg ikke kjente. Jeg hadde en rolle, og summen av alt det er det som gir resultatet, på godt og vondt. Tenk fremover, det kommer et liv etterpå. Det tok litt tid før jeg lærte det. Familien, det var et halvt over der. I dag så driver jeg også med coaching, det har jeg nevnt deg. For de som er interessert i treningsplaner, kostholdsplaner, eller en samtalepartner og sparringspartner i forbindelse med det du holder på med å satse, så stiller jeg gjerne. Så vi ser hvor dere kan nå meg. Jeg har lyst til å åpne for noen spørsmål nå mot slutten, og spesielt med tanke på det som gjelder doping. For jeg har lyst til at dere skal, jeg vil ha dere med og engasjert, jeg må vite. For jeg har hatt masse seminarer om det temaet, for politi, for helsevesen, for noen idrettslag, for noen klasser, for foreldre. Og det jeg alltid ser når jeg har på en måte snakket og fått blåst ut litt og servert litt, så er det at det spørsmålet som kommer tilbake er alltid ekstremt forskjellige. Fra politi til helsevesen til foreldre. Der folk lurer på hva er dop. Det er at politiet har helt andre tilnærmelser. Så da får jeg lyst til å åpne her og spørre om det er noen spørsmål, om det er noen tilfeller. Jeg deler gjerne min kunnskap med dere. Ja. Du valgte å bruke doping for å oppnå dine personlige måler, anerkjennelse i miljøet, må det bli den personen som du ønsker å bli. Du oppnådde jo det. Vil du gjøre det samme igjen? Det er et av de vanskeligste spørsmålene jeg får. Det er et godt spørsmål. Og så sier jeg, vet du ikke, det jeg må si oppriktig ærlig, det er veldig vanskelig. Og det er jo for jeg vet jo ikke alternativet. Sant? Det jeg kan si da, på begge sider, i stedet for at noen skal være ja eller nei, for ting er ikke alltid svart-hvitt. Så kan jeg si det, og dette er det jeg sier til meg selv, jeg skal svare på dette her. For hver dag som går, så tenker jeg mer at jeg angrer. Jeg skulle vært foruten. For hver dag som går, så tenker jeg mer og mer i den banen. Når jeg kjenner på helse, når jeg... Det er gamle prolapser, skade, skulderoperasjoner, medisinsk, hormonelt, psykisk, så tenker jeg, faen, det var ikke det. Samtidig så synes jeg det er viktig å si at nå skal ikke jeg gjøre strongman til en kjempestor sport, for det er det ikke. Men samtidig så tenker jeg at, la oss si at vi var i mine aldersgrupper da, la oss si fra 18 til 25. La oss si at det var 2000 mann internasjonalt som slåss om den ene plassen. Så sier jeg, da var jeg den som fikk den ene plassen. Og jeg var en av de som klarte å leve av det. Og jeg var en av de som gikk ut av det med livet i behold. Jeg følte at jeg var en av de som fikk satt i perspektiv. Det er jo veldig veldig å merke. At jeg var en av de,
så fikk jeg det veldig positivt ut av det, tross alt. Vi skal ikke gå inn på navnet, men blant annet min første Norges sterkeste manndeltagelse. Så var det 12 deltakere. 4 av de er døde i dag. 2 arrangører, 1 er døde i dag. Det setter også litt perspektiv på det. Så om jeg ville gjort det igjen, sant? Så jeg sier, jeg var heldig, og jeg sier selv egentlig at jeg hadde flaks. Og jeg lover dere, jeg kan betale prisen for det. Men jeg hadde flaks. Men det er tabutema. Så for de andre som har brukt eller bruker eller holder på med det, så er det tabutema. Og for meg selv så var det selvfølgelig et tabutema den gangen jeg ble spurt og løy om det. For en, hvis jeg innrømte det, så visste jeg jo selv, jeg fikk ikke delta på noen konkurranser. Samtidig så skrev du unna på en sånn formell kontrakt om at du ikke hadde brukt doping. Som alle ga faen i. Selv om jeg selv brukte det. Selv om legen på verdens sterkeste mann, det var TWI, IMG, verdens største produksjonsselskap for TV, som filmer verdens sterkeste mann, og de har egne legeansatte, som du sitter og snakker med bruk, får råd, tips, alt mulig. Og det eneste vi er interessert i, om du har narkotika i deg, og om du kommer til å døde på TV eller ikke. Og så tar de en dopingprøve, og den driter alle i, for alle vet ikke alle bruker, og det er helt åpent. Men hvis du bryter noen økonomiske eller politiske føringer og regler, da ble det tatt. Så i min karriere så var det 2 stykker som ble tatt, og det var politisk, fordi jeg hadde konkurrert for noe for et annet forbund, og det var noen økonomiske konflikter. Så ble det tatt. Så veldig vanskelig spørsmål. Jeg kan i hvert fall si at jeg anbefaler ingen å ta sjansen på å være en av de 2000. Ja. Har du noe innsyn i, altså når du deltok i strongman-sporten, har du noe innsyn i altså, hvor utbredt det var i andre deler av Europa i forhold til Norge? Nå skal jeg bare operere litt sånn med tal som statistikker som har gjort, blant annet av politiet. Ja. De anslår at det er ca. 200 000 brukere i Norge som bruker ulike dopingpreparater. Da snakker vi om, la oss kalle dopingpreparater knyttet til treningskulturen. Det er veldig vanskelig her å stå og fortelle om alle preparatene, men det som tilknytter treningskulturen. Det er ikke bare anabole steroider, men det ulike slankepreparatet og den kategorien. Så 200 000 brukere er ekstremt mye. Norge er et av de landene i hele Europa som har et høyest bruk i forhold til antall innbyggere. Det er ekstremt høyt oppe. Jeg tror at økonomien vår gjør det mulig. Jeg kan si også at Norge er et av de landene som har hatt, jeg sier ikke i dag, men har hatt størst tilgang på mesteparten av varer. Jeg kan ta et eksempel for dere, som jeg hadde tenkt å utelukke. Jeg skal dele det med dere. Men det er ikke noe jeg er stolt av. Men det er en del av pakken, og nå skal jeg være ærlig. Jeg hadde bestemt meg for å utelukke det i denne salen. Novo Nordisk, er det noen som kjenner til det? Novo Nordisk. Det er Nordens største børsnoterte selskap. Veldig mye større enn Statoil, altså Equinor. Mye større. De har blitt Nordens største børsnoterte selskap, i hovedsak på 2 produkter. Ja, flere. Veksthormon, verdens beste veksthormon, og insulin. På den tiden så var det å innføre veksthormon, det var medisin. Det var ikke lov til å innføre det til landet. Og så var det noen sånne rare regler før 1. juni 2013. At det var lov til å bruke, men ikke oppbevare til mer enn 3 måneders eget forbruk. Sånn typisk litt Norge-regler. Novo Nordisk hadde så stor lekkasje av sine transportører og produksjon, at det er folk som jobbet inn på Novo Nordisk ukentlig tok vare ut for mange titals millioner. Jeg sier dere, en sånn ampull med veksthormon har en gardepris på kanskje 6000 kroner. En ryggsekk, kanskje 1 million. Dette, ikke bare for meg, men for veldig mange andre.
Jeg sier, for å finansiere mye av Gilde, så handler det ikke bare om sponsorpenger. Det kan du si gjerne var de offisielle taler. Et regnestykke, 500-600 000 inn, sponsor, pengepremier og så videre. Men når du holder på å se ut sånn som jeg gjør, og har et forbruk av medisin, la oss si på en gadeverdi, på kanskje 20 000 kroner pluss i måneden, så klarer du ikke å tjene det på 400-500-600 000 kroner i året. Så veldig mange av de som bruker steroider, de selger steroider. Altid. Ikke nødvendigvis første kuren, eller andre kuren. Men de som bruker steroider over tid, de som ser ut sånn som meg, de gjør det. For det koster enormt mye. Så for å finansiere forbruket ditt, så skjønner du fort at jeg kjøper 10 sånne, og så selger jeg 5 av dem og dobler pengene, og så har jeg gratis kjøp. Så det har en enorme, jeg skal si Dagens Næringsliv, de gjorde en undersøkelse. De infiltrerte noe av dette som ble kalt Darknet, ulike sånn lukka nettsamfunn. Og så gjorde de ekstremt gode estimater og evalueringer. Men 3 milliarder norske kroner ble omsatt i ulovlige dopingpreparater, knyttet opp mot dette. Ja. Hva er det beste argumentet vi foreldre presenterer overfor barna våre når det gjelder ikke bruke doping? Sannheten. Fakta. Fakta. Så jeg sier på en måte, jeg mener, hvis ungdom, la oss si Lars da, på 15 år, men det som er skummelt er at i dag så er de på en måte i en fare i det de går inn på ungdomsskolen. På videregående, da begynner det kanskje å bli for sent for mange. Så fra ungdomsskolen av, fra det begynner på ungdomsskolen, så begynner det å komme en sånn kritisk gjerne alder eller fase, eller utsatt for kultur og miljø. Så jeg mener jo på en måte, hvis folk har nok brukere, når de guttene og jentene vi snakker til, har nok innsikt og kunnskap om tema, så vil de aldri gjøre det. Så selv så sitter jeg igjen med, vet du ikke, rett før jeg kom inn her, så hadde jeg en telefonsamtale i 20 minutter, da jeg kjørte frem og tilbake opp den her. Der var en kar, litt yngre enn meg, men det var ikke en ungdom, så ringte meg, for han hadde tenkt å begynne på noe som heter testosteron eller SARMS-produkt. Det er en ny type dopingpreparat som kom. Han ringte meg for å fortelle meg det, og lurte på hva jeg syns, eller hva han skulle gjøre, og ne. Vet du hva, jeg sitter igjen med hver gang, at hvis jeg deler en oppriktig og ærlig erfaring, så på en måte er det det beste forebyggende jeg kan gjøre. Og sånn som jeg sier selv, dessverre i dag, alt som har med forebyggende arbeid, det er det ingen penger i. Norge bruker eksempelvis på Antidoping Norge steroideprosjektet, og de pengene som bevilger mot bekjempelse av steroidebruk og dopingmisbruk, 80 millioner. Maksimalt. Det er en ekstremt liten sum hvis vi tenker at det er 200 000, kanskje 200 000, brukere ute i Norge. Sånn samfunnsøkonomisk så blir det brukt en smule i havet for å bekjempe dette problemet. Jeg skal ikke si at dette er det viktigste av alle problemer, for i dag snakker vi om korona og klima og alt mulig. Men fortsatt, når vi snakker om å bekjempe det, eller gjerne ikke bekjempe det, så er det på en måte, jeg har alltid så igjen med at propaganda fungerer veldig dårlig. Jeg husker selv at jeg gikk på GAN videregående, så kom det en politi og snakket om at hvis vi bruker doping og steroider, så skal du få kvese, og liksom, det er sånn, ok, eller, er det ikke sunt, er det ikke bra, og doping er teit, sterk blir jo dopingfri. Så jeg av og til så sitter igjen med at veldig mange av de små tingene jeg har vært inne og sitt på, så driver de med litt sånn propaganda. Det er på en måte sånn, nei, jeg kan ikke relatere meg til det. Jeg kan for eksempel si noe sånn som at det som er dumt er at det finnes sjelden bare en kur. Jeg skal bare ta en kur før sommeren. Jeg skal bare ta en kur når jeg er i Tyrkia eller Spania eller hvor det er. Det er aldri en kur. For de fleste. De fleste som begynner, de får en enorm opptur, enorm resultater. Og da er det vanskelig å hoppe av. Så de tar gjerne en pause, der alt igjen synker seg. Og så ser de, faen, nå er alt vekke. Og jeg hadde egoen mer drit enn jeg hadde før jeg begynte. Så ble det en ny kur. Det var sånn jeg selv også begynte. Jeg hadde jo tenkt å ta en kur.
til at du på en måte aldri slutter på den kuren. Og så blir det litt sånn også, at dette er så komplekst, skjønner du, at vi, bare det å si at vi skal leke med testosteron hos en mann, eller østrogen hos kvinner, bare det mener jeg sånn. Jeg tror faktisk gutter og jenter på 12, 13, 14, 15, 16 år har forståelse for at hva tror dere skjer hvis man har masse hormoner her, og så bare skyver med den ene opp, kunstigt, og så slipper vi medisin eller tilførsel. Hva tror dere skjer? Dette ned, stabiliserer han seg. Hva vil du sitte igjen med? Og det tror jeg var en av tingene. Politiets argument var jo også å kriminalisere det, for å sende tydelige signaler om at dette her er helseskadelig. Det er ikke ok. Det var jo også et av politiets argument for å kunne få midler til å bekjempe og drive med forebygging. Det har de jo ikke gjort det nå. Det er noe jeg etterlyser, at politiet skal ikke bare drive med strafferett, men de skal også drive med forebygging av den samme type kriminalitet. Sant? Og jeg mener jo at her må det mye mer kompetanse inn i helsevesenet. Antidoping Norge må få mer beligget mer penger, men må jobbe mye mer proaktivt. Politiet, og som jeg sier, oss. Og da er det gjerne sånn som veldig mange har gjort, og da er det på en måte det jeg føler jeg har lykkes, det er når jeg har ringt for eksempel en mor, om det var deg. Så ringer jeg til meg og sier, du, jeg har en gutt, han heter Per, han er 19 år, og han har veldig lyst til å ta og bruke steroid, jeg har snakket med han, eller med mistenke, eller uansett. Har du anledning for å ta en telefon med en partner? Skjønner du? Det har vært inngangen veldig mange ganger hos meg. Der jeg selv har brukt 10, om det var 5, 10, 20 minutter, på en liten prat med han, så fikk han på helt avveie. Det kan være at jeg gjorde den tjenesten for mor og jeg sier, yes, du, jeg skal ta en prat med han. Og så sier Per, mor er bekymret, det har jævlig god grunn til å være. Du sier du har lyst å bruke doping og steroider, det skjønner jeg veldig godt av alle, for jeg har brukt mye. Men hva med Lars eller Per, hvis vi gjør en avtale at jeg hjelper deg med treningsprogram og kostholdsprogram, gratis, mot at du ikke bruker. Jeg skal hjelpe deg nå, jeg skal bruke litt tid på det gratis, og hjelpe deg å nå dine mål. For de fleste har ikke et mål om å bli verdens sterkeste mann, eller se ut som en frik, sånn som jeg gjorde. De fleste i dag, de 200 000 å bruke, de skal gå ned, opp og ned 2, 3, 4, 5 kilo, eller øke blikket litt i styrke. Og de fleste er jo motionister og driver med uorganisert idrett. Og det er jo litt av poenget mitt også, i det forebyggende arbeidet. At det er veldig få i dag som bruker steroid og doping, som ikke kan oppnå de resultatene helt rent. For det er ikke et høyt nivå på de brukerne. Og da er det av og til også, som jeg etterlyser i debatten, for det er veldig sånn, vi er imot doping, antidoping, ren senter, ren skole, jækla mye som høres og ser bra på papirene, liksom. Det er for å skrive ryggen sin fri. Nå har vi gjort vårt, vi har betalt en kontingent antidoping i Norge, nå har vi ren senter, og så kan vi kaste ut hem og hem, for de bruker doping, ut med dere, eller teste ved regne. Skjønner du? I stedet for å si, du, kan jeg hjelpe dere med trening, kosthold? Kan jeg hjelpe dere? Hvordan, skjønner du? Det er ikke dialog. I samfunnet i dag er vi jo veldig sånn harde. Har du brukt? Har du ikke? Sant? Går det an å skape en dialog? Går det an å bytte kunnskap og resultat mot at du lar være? Sånn som jeg sa til han i dag, du, jeg skal hjelpe deg med treningen, jeg også. Skriv treningsprogrammet ditt, kostholdsprogrammet ditt, send det til meg. Og så du, så har vi en avtale, jeg skal hjelpe deg noe gratis, for det koster meg lite å hjelpe tilbakemelding. Men da venter du til du er 40 år før du begynner med steroider. Da har du i hvert fall god tid å tenke deg om. Jeg sier ikke at det er et enkelt svar for å drive med forebygging, men kunnskap, det er i hvert fall den første delen som må inn og på plass. I dag har vi ikke mer tid til å snakke om temaet, men jeg tror alle, absolutt alle her kan gjøre en forskjell, og så gjør dere det på deres måte. Men skape en dialog og ikke steng døra. For selv når jeg ble mistenkt å bruke steroider, så var det mange som stengte døra, luktene. Holdt meg utenfor og pekte. Da var det veldig vanskelig. Hvor skal jeg være? Den gjengen som bruker, der er jeg velkommen. Alle de andre har stengt døra, allerede dømt meg. Så skape en dialog. Og det er derfor jeg av og til sier at noen av de der funksjonene med rent senter
gjerne ikke er alltid det beste. Det høres veldig fint ut, og treningssenteret har ryggen fri, og har gjort sin moralske plikt, men ikke en dritt mer. Mens Rein skole har de et fint prosjekt alltid oppe i Norge, der de har et sånn e-læringsprogram. Det er veldig, veldig simpelt og enkelt, men det gjør i hvert fall at skolen får dette som et tema. Det blir spredt et budskap. Etterpå så blir han skrevet dokumentar, lagt dokumentar, de kommer og intervjuer mer om bruk og misbruk. De skriver en bachelor, ulike oppgaver om steroider og denne problematikken. Så de setter fokus på det, det skaper en snakkes, det blir mer kjent. Så når folk ser ut sånn som jeg, i dag, når folk ser ut sånn som jeg, så vet folk at han bruker sannsynligvis doping. Og det ville jo vært det beste han alle visste på en måte, hvem som brukte det ikke. For da var det gjerne ikke en illusjon. Da var det gjerne ikke så imponerende alt jeg gjorde, hvis alle visste hva du gjorde. Sant? Og av og til så sier jeg også, det er jeg glad for, alle dere som driver med organisert idrett, tilsluttet av Norges idrettsforbund, der er det på en måte dopingfri idrett, og de har lagt en arena for å fremme sunne, men rene utøvere. Det gjør ikke at vi må glemme de som driver med uorganisert idrett. Eller som er med i en klubb, men som ikke er aktive. For det er der majoriteten av folk går. Nå har tiden min gått ut, så tusen takk for meg.